Emil Konradsen Seid, gratulerer som norgesmester. Tusen takk, tusen takk. Hvordan føles det? Det føles veldig godt. Vi tapte i fjor, så har vi jobbet hardt i hele år for å komme tilbake og vinne pokalen. Ja, det hadde dere tapt i fjor. Hva hadde dere si for revansjelysen i år? Ja, det var bare ekstra motivasjon. Og det er veldig deilig at vi endelig har klart det. Det var jo lenge 0-0, og det kunne faktisk blitt sånn i fjor at de kontra inn et mål mot slutten i dag. Var dere engstelige for det? Nei, vi visste at vi fortsatte å bare spille våre spill og gjøre vårt beste, så kom vi til å vinne. Og mot slutten, det var 4-5 minutter før slutt, så satt du 1-0. Ja, deilig. Føler det sånn da? Veldig deilig, veldig deilig. Vi hadde jobbet hardt hele kampen, så det var veldig deilig. Kan du beskrive situasjonen der du skårer, hvis du husker den? Ja, jeg tror jeg slo 1-2 med Eddie. Og så bare så at jeg var rom, så bare skjøyta og gikk for det, så ble det mål. Det ble jo eneste mesterskapet Rosenborg tar i år. Hvor kan det si for at dere juniorene kan liksom bli for senere i år? Neste skal vi ta på senere nivå, men ja. Men i fjor så ble du norgesmester med seniorene, ja. I år med juniorene. Hva som smaker best? Begge smaker like deilig. Like deilig begge to. Nå ble det bankett, hvordan skal det feires? Det er, vi skal feire med masse damer og masse brus. Vi skal kose oss. Det ser ut som du har mange familie og venner på tribuna. Ja, det er det. Det er masse familie som har kommet og sett på kampen. I morgen er det bortekamp mot Viking med seniorene. Skal du være med dit? Nei, skal jeg. Men hvordan vurderer du situasjonen til A-laget oppimot medaljemulighetene? Vi skal bare vinne de to siste kampene, så får vi se hva som skjer. Men jeg tror det blir medalje. Tusen takk, så får du gå inn og feire. Tusen takk.